Da er vi live, gutter og piker. Velkommen til første timen av Flåklypa Grand Prix, som vi skal se i dag. I dag er det nok kanskje litt bråk i bakgrunnen her, fordi det er, som dere kanskje hører, litt during og byggearbeid her på biblioteket. Det får vi ikke gjort noe med. Så hvis det blir litt støy innimellom, så får du bare ta og senke volymet litt. Blir det for gale, så får du mute og heller bare følge med på gameplayet og se om dette her ser spennende ut. Men ja, som sagt, hallo og hei. I dag skal vi se på første timen av Flåklypa Grand Prix. Dette er et spill som norsk filmindustri NFI har kjøpt inn og støttet, og biblioteket har da fått utgaver som vi har tilgjengelig til bruk i biblioteket og til hjemlån. Dette kom da denne uken, har jeg lyst til å si, så det er jo helt, helt ferskt. Det kom til oss her i biblioteket denne uken. Det kom vel i butikken litt tidligere, men det, er jo, det kom ut nå i november i år, tror jeg. Så det er jo et rimelig, rimelig ferskt spill. Jeg sier at det er et ferskt spill, men dette er jo en gjenutgivelse av et spill fra 2000, som i 2009, har jeg lyst til å si, og kom inn i biblioteket. Det kom også ut til Nintendo DS rundt 2010, har jeg lyst til å si, uten å ha det helt konkret. Men dette her er da en nyutgivelse, nyoppusset, forbedret grafikk, forbedret 3D-grafikk, modeller og så videre. Hører dere lydene bak der forresten? Forhåpentligvis er det også mye, mye nytt og spennende for oss som aldri har spilt spillet. Men også for dere som har spilt spillet før, håper jeg at det er mye nostalgiske minner og allikevel gøyt gameplay, så dere kan leke. Leke? Dere kan like, tenker jeg. Men jeg er heldigvis ikke her alene i dag. I dag har jeg med meg Helene. Hallo, Helene. Hallo igjen. I dag er det du som står for kontrollene. Du er dagens Grim. Ja. Føler du at du kan, klarer du å leve opp til forventningene til presset? Ingen kan leve opp til Grim. Nei, det kan sant. Vi vel alle sammen være enige om. Men jeg får en æren av å avslutte året. Ja, det er helt sant. Grim har tatt seg fortjent ferie i dag, men heldigvis har vi allikevel da forhåpentligvis noen som er minst like kompetente på kontrollen her i dag. Vi får jo se etter hvert om vi burde hatt en Death Country i dag eller ikke. Men ja, dette her Flåklypa Grand Prix, som det heter, det er åpenbart et ord som er vanskelig for meg å si. Du har jo spilt originalen. Ja. Hva er dine inntrykk fra dine minner? Det er noen nostalgiske minner der. Ja. Jeg lurer på, kan det ha vært rundt 2002 eller noe sånt, originalen kom til PC. Ja. Jeg kan huske at jeg spilte det med søskenbarna mine, og jeg kan huske at vi sorterte post, blant annet. Og, altså det, jeg husker veldig lite konkret, som man gjerne gjør av sånne spill man spilte i barndommen. Men jeg kan huske at det var en del små minigames, ja, som vi spilte. Så det er mye sånne små bruddstykker, ja, inntrykk heller da, enn en sånn kontinuerlig minne. Og det, jeg husker jo da ikke om det er sånn det er, eller at jeg bare ikke spilte historien, altså om det er det, eller om det bare var liksom... Ja, eller om det er en historie. Det kan jo hende at altså, mange spill har jo bare en haug med små aktiviteter som gir deg en opplevelse av settingen heller enn en fortelling man går gjennom. Ja, men nå vet jo ikke jeg hva dette spillet har. Nei, for det jeg kan huske, jeg føler liksom at vi spilte nesten som Mario Party. Mm-hmm. At man spilte et minigame hver. Ja, ok. At det var liksom sånn vi gjorde det da, om det var meningen eller ikke det. Det høres ut som en fornuftig foreldremåte å fordele spilletiden på blant mange engasjerte spillkids. Mm-hmm. Speaking of spillkids, dette spillet her har en PG-rating på 3 år. Så for de fleste som sitter foran skjermen her, tror jeg nok det er helt i orden at dere fortsetter å se. Men som med alt annet, er du usikker, ta og sjekk med en voksen person. Men jeg tenker egentlig altså, nå har vi vært litt forsinket i dag, det kommer til å være during. Jeg tror det viktigste er at vi setter i gang og ser på spillet med en gang, så vær så god. Yes. Da får vi se. Oi, der har vi oss. Vi heter Bibi. Ja. Hva ser du kan velge mange? Er dette minigames allerede, eller er det meny? Skal vi se. Her har vi starthistorie. Aha. Og så ser det ut som at det er minigames. Du kan her er spillet et minigame. Vi har å bygge Il Tempo Gigante. Oi, det høres litt spennende ut. Og så kan vi... Ja, litt forskjellig. Vi kan starte en turnering. Ja. Hva tenker du? Jeg tenker hvis man kommer blind inn i dette her, så vil jo å begynne på historien kanskje være det viktigste. Det er det, så vi tar den. Ja. Jeg kommer forresten blind inn i dette her. Jeg har jo hverken sett filmen eller spilt spillene før. Ja, se der, ja. Ja, vi har vært så heldige å få en kanonfotograf
Randulf Småfiks til å ta fortekstene for oss. Kanonfotografen arbeider i lengdeformat, med kort lunte, framkaller egne negativer i gjøtjebad, og høyner seg derfor godt til denne jobben. Er dette en karakter for filmen? Ja. Ja, ok. Men du har ikke sett filmen? Nei, jeg har hverken sett filmen eller spilt spillet til. Hvordan er det mulig å ikke se filmen? Du må jo være en av de få i Norge som ikke har sett den filmen. Ja, det er del av den norske folkesjelen, jeg sikkert. Jeg gjerne føler meg at jeg kan klare meg uten. Men vi får jo se om jeg har gått glipp av noe. Ja. Nå ser vi hvem som har stått for dette spillet. Det er jo Ravn Studios som står som hovedutvikler her. Mm. Men de har jo også hjelp av Rock Pocket Games og Invictus Games. Mm. I tillegg så var det, nå så jeg ikke publisheren sitt navn, men det var også en publisher på set som da står for publishingen her i Norge. Ja, og Rock Pocket er jo også norsk. Ja, det er de. Både Ravn Studio og Rock Pocket er norske utviklingsstudioer. Det høres ut som boringen har gitt seg. Det er jo veldig, veldig heldig. Vi var jo redde for at grunnen til at vi var litt forsinket i dag, foruten batteriproblemer, er jo at det har vært så mye boring i veggen i dag. Og det er ikke så gøy å høre konstant boring når man prøver å snakke, eller når man skal høre på andre snakke. Så vi prøvde og tenkte at nå må de ta seg litt sen lunsj etter hvert. Og nå høres ut som de har tatt seg sen lunsj. Ja, vi kan jo håpe. Men ikke ta oss Nå som jeg har nevnt deg, så kan jeg love deg at de neste 45 minutterne kommer til å være stappfullt av boring. Ja. Da har vi en liten fugl. Har han et pinnsvin? Har han bare en rar dings? Det er kanskje teknisk sett en pinnsvin. Han høres litt voksen ut. Ja, så er det opp til deg da. Du som sitter der foran skjermen og hjelper til med historien vår. Han høres ut som en koselig narrator. En veldig koselig narrator. Ok. Oi, oi, oi. Så det er endgame. Endgame, det er resingen. Ok. Så dette er Need for Speed, bare med norske kitschy-figurer. Av Ivo Caprino, det er jo han som så klart har vært... til og med jeg, som ikke har sett hverken filmen eller spillet, er jo kjent med Ivo Caprino som kulturvesen. Oi, speaking of post. Ok, så nå kan jeg velge. Ja, så nå har du sikkert mulighet til å velge mellom forskjellige ting du skal gjøre. Så da er vi inne på de minigamesene du snakket om tidligere. Ja. Ballongjakt. Du kan rotere kameraet og prøve å se hvor du kommer. Ja, det eneste jeg får gjort er... Da er det nok. Nå bruker vi kun den ene kontrollen på switchen, fordi den andre er tom for strøm, så da har vi nok ikke denne roteringsfunksjonen som man skal være, tenker jeg, med mindre en hemmelig knapp man kan trykke. Kanskje hvis du holder inn padden inne på toppen? Nei, det så ikke ut som det. Skal vi se, men hvis vi... Går og henter litt post? Ja... Det var noe veldig tilrettelagt å passe på at de hadde en heis til han som var litt kortere. Da. Ja, det ser jeg gjerne. Det kunne jeg trengt mange ganger i denne dagen. Du vil merke at det meste her er tilrettelagt, disse her to. Det er jo veldig snilt da. Er det vi som hjelper han? Eller er det Solan som hjelper han? Han kom seg opp. Han skal opp på der igjen. Jeg tror han mente å hjelpe med å komme seg opp fra bakken. Han er ikke en skilpadde, han er et pinnsvin. Han har en veldig tung sekk på seg. Jeg lurer på hva han har i sekken, jeg. Jeg tror det er litt av hvert. Sekken med det rare i. Leste du noen gang Bamse verdens sterkeste bjørntegneserie? Ja. Ja, fordi der var det jo Skallmann. Skilpadden Skallmann, oppfinneren. Han hadde jo alt mulig i skallet sitt. Ja. Så kanskje det er det samme med sekken til Solan Gundersen. Nei, ikke Solan Gundersen, til han... Hva heter han? Ludvig. Ludvig. At han har kjempe mye... hva som helst man trenger i sekken. Ja. Det kan godt hende. Kanskje en skifter, Mikael? Kanskje en tyggis?
Jeg tror det er større sjanse for en tyggis enn... skal vi se, men skal vi ta et lite minigame da? Det tror jeg. Terningene da indikerer sikkert at de at det her, her begynner leken. Det ser du så. Skal vi ta postsortering? Det har jeg minner av. Det kan jeg huske. Oi! Med fanfare. Ja, det er viktig å sortere post. Så langt føler jeg at dette her, altså de har truffet på min forventning om at dette her kommer til å være kitschy. Her er det veldig med sånn 50-tallsmusikk og ja, det er veldig barnetv-vennlig, føler jeg. Ja, nå spørs det om jeg får gjort alt dette her, for når jeg ser på inputtene, så spørs det om jeg får... Ja, du har jo det du trenger her. Altså, left er jo den dingsen, og så knappene er jo knappene. Å nei, du har ingen... du kan ikke sette spillet på pause. Det er vel poenget. Du kan flytte markøren, plukke og slippe, og flytte bokstav venstre og så videre. Ja. Så du kan gjøre det viktige, tror jeg. Vi får se hva som skjer. Vi får se hva som skjer med en kontroll. Dette spillet går forresten også an å spille med to spiller, der man bruker en som kontroller hver, men det får ikke vi sjekket akkurat nå. Her får vi se hvem... Oi, Sverige og Finland og Norge. Internasjonal post. Ah, ok, ok. Hva skjer hvis du tar en som skal til Sverige? Da får jeg... Får du telefon? Ja. Ok, så er det sånn tidsbegrensning, sånn at du ikke har fulgt opp denne til vi har kommet så langt. Så skjer det bad things. Men det har jo ikke fulgt... Jeg tror du bruker X. Ah. Nå er jo så klart knappeindikasjonen litt forskjellig hos deg. Ja, det var ikke... Han er ikke så veldig... lett å styre med denne her, må jeg Nei, si. Nei, vi har vel litt rar sensitivitet, pluss at vi har en liten kontroller akkurat nå. Hvis du sitter da med en Switch Pro-kontroller, eller du har begge kontrollene, sånn som man sikkert egentlig ville gjort vanligvis i denne situasjonen, så ville det sikkert vært enklere, tenker jeg. Men det ser ut som du sliter dette akkurat nå. Ja. Om det er fordi du ikke liker Elite Gamers og Grim, eller om fordi den kontrolleren du bruker at nå er litt tricky, vanskelig å vite. Ja, for jeg får ikke truffe... Brevene skikkelig, det er det Nei, jeg står det, for. Det høres ut som en realistisk unnskyldning der, altså. Oi, jeg føler allerede at jeg blir stresset av dette. Denne ringingen, altså. Er det fordi du tar på feile ting når du kommer inn? Ja, ah, okay. Men som du ser, så treffer jeg ikke. Hva er det gullbrevet? Det er sånn, så han der Charles Sjokoladefabrikken. Og det kan kose som helst, tenker jeg. Kanskje det, men... Nå tenker jeg at vi kanskje burde hatt en death counter, for dette her begynner å se dårlig ut. Jeg ser... Helene er dypt konsentrert akkurat nå. Dette her er... Det er vanskeligere enn det ser ut som. Hvis du bare følger med fra sidelinjen og kommenterer litt spydig, så bør du kanskje tenke at dette her hadde du gjort det selv, hadde ikke vært enkelt. Men Solan, han er godt fornøyd uansett. Han er kompisen din. Du klarer ikke å skuffe Solan. Der. Og det betyr han dumper litt mer swag til oss. Ah, nå begynner du å få grooven på dette, altså. Nei, det var bare fordi at jeg hadde masse poster som skulle stå der. Der skulle du sagt, ja, nå er dette her, jeg er superflink. Men nå er PG-ratingen 3 år, det har jo så klart ingenting å si på vanskelighetsgraden, men tenker du et yngre barn ville kunne klart dette her uten store problemer? Altså, jeg tror problemet handler om at jeg bruker bare én Switch-kontroller. Ja, ja. Jeg tror det er rett og slett bare det det står på. Mhm. Eller så er det noe med sensitiviteten her som han går ikke helt der hvor jeg vil. Nei, det der er jo ikke Italia, det er jo Irland. Ja. Det virker som jeg bør ta meg en ny geografitime. Ja, hør dette. Altså Norge og Sverige og Danmark og Finland, det er jo så klart oss her i Norden.
Men jeg synes at Irland, de bør, altså, de fortjener en gjeste, et gjesteopphold innenfor Norden, tenker jeg. Ok, nå er det litt sånn, jeg har liksom ikke så veldig mye å gjøre når det bare er Irland, for jeg hadde ikke så mye brev fra Irland her. Ja. Men jeg er nå litt overrasket over at alle brevene skal til Irland fra Flåklypa, da. Det virker jo åpenbart sånn at dette er et veldig postens senter i universet, eller i alle fall i Nord-Europa. Jeg merker litt, altså. Jeg tenker, det er ingen indikator på framgang her. Nei. Hvor lenge varer dette minigamet? Altså, det er jo en utfordring som som ikke... Oi, du... Ah. Jeg kan flytte på det. Hørte der i stemmen min der at dette er noe jeg har irritert meg over. Ok, så er det bare å huske hvilken knapp det var, ja. Men det jeg savner er en tydelig indikator på hvor lenge minigamet varer. Ja. Jeg føler meg litt sånn fortapt i en sånn evig loop, der det er ingen mulighet til å slippe ut. Og du ser ikke slutten heller. Ja. Og det kan jo gjerne bli litt overveldende. Men kanskje noen vil synes at dette er gøy. Altså de vil drive på med det i 3 timer i strekk. Ja, for det er noe med det det sto helt i begynnelsen, var jo at du skal samle opp poeng for å kunne bygge Iltempo Gigante. Ja. Så spørsmålet er det sånn at du skal holde på så lenge du klarer for å få masse poeng for å kunne bygge Iltempo Gigante? Så du tenker at du sorterer post til... Altså, jeg føler at dette her er arbeiderklassefortellingen. Altså, her er du på postkontoret og jobber overtid for å få råd til bil. Ja. Nå har jeg jo masse... Sånn her gjentagende, lite mentalt stimulerende arbeid. Du sliter deg ut for lite betaling. For å få råd til drømmen din, rett og slett. Oi, nå skal vi til Storbritannia. Eller ikke vi da, men posten. Med mindre vi poster oss selv. Føler du at dette her er det stimulerende? Føler du at dette her er en puzzle som er god å gjøre? Jeg føler mest irritasjon på disse kontrollerne, hvis jeg skal være helt ærlig. Ja, da kan jo det være utfordringen. Altså, hadde du hatt en annen kontroller, så kunne du føltes mer naturlig. Eller ja, mer responsivt, ja, i hvert fall. Ja, for det føles feil på en måte. Uh-huh. Så det er jo vanskelig å si om det er fordi at jeg ikke har riktig kontroller, eller om det er sånn det bare er. No. Det kan jeg jo ikke svare på akkurat. Nei, nå synes jeg å huske at jeg så i menyen i begynnelsen, når jeg gikk på innstillingen, at jeg kan endre hvor sensitiv de der pensene, eller hva heter det, de der stiksene kunne være. Ja. Så der kunne man sikkert også justert, nå er han sikkert rimelig sensitiv, jeg tror, at du kunne justert det ned for å gjøre det bedre. Ja, for han beveger seg i hvert fall veldig mye. Ja. Er det jeg har merket? Så da er jo heldigvis akkurat det et problem som man kan motvirke hvis man bare går inn i menyen. Men nå vet jeg ikke om det er mulighet til å gå inn i menyen akkurat nå. Du kan jo prøve å trykke på start og se hva som skjer. Oi. Ja. Sånn da. Hvorfor er den ene posen grønn? Litt usikker. Er det den du puttet denne gull konflikten i? At kanskje den er verd mer? Det er mulig da. Solan Gundersen er i hvert fall fornøyd med deg. Ja. Men jeg føler at dette her, det trekker litt langt. Det burde liksom vært avsluttet for liten siden. Hvis du ser der, så er det jo poeng jeg får. Ja. Så jeg tror at det er, med mindre du kommer liksom bort hit. Så kanskje du kan fortsette det helt til du dør? Liksom, ja, jeg har litt følelsen av det. Men hva forteller oss, altså, hvis dette her er i en virkelig levende verden, vil du da ha en person som sitter på postkontoret til de kollapser, og all postsystemet går i vranglås? Eller vil du egentlig si, ok, nå er arbeidsdagen slutt, nå kan du gå hjem og fantasere litt mer om den der bilen som du drømmer om? Nei, det er ikke godt å si det. Jeg vil jo helst ikke at det som jeg har sendt i juleposten ikke dukker opp, fordi postespeditøren har kollapset på jobben.
Skal jeg bare la han gå bortover og se hva som skjer? Ja, det er litt spennende som et eksperiment. Fordi at jeg har trykket på... Der kan jeg avslutte eventuelt. Ok. Skal jeg bare gjøre det? Vi kan se hva som skjer. Ja, bare ta... For at vi ikke saboterer vår egen framgang her. Men dette er jo sånn man må finne ut av. Ja, det er det første timen av er til. Absolutt. Vi er her for å gjøre feil sånn at du ikke trenger. Ta posten med inn til Reador. Ok, da skal vi sikkert trykke på han Ludvig. Nei, det var ikke Ludvig. Er det Solan det? Nei. Er det bare en liten animasjon ser det ut som? Små søte animasjoner. Han Ludvig høres ut som en fornuftig kar, altså. Jeg er enig med. Denne fuglen er dessverre litt for genki for meg. Han er så pushy. Det står liksom på skjermen at jeg skal ta inn posten til Reador, men hvordan gjør jeg det? Da må vi sikkert rotere kamera, og siden vi kun sitter... Der! Det var litt komplisert for oss noobs. Ja, for det er et større litt gårdsbruk eller noe du har. Så det er mye spennende oppfinnelser her. Ja, det verste til han Reador-felgen. Mm-hmm. Han er oppfinner. Ja, ok. Eller er det noe du har funnet på? Og sykkelreparatør. Ok. Ja, det må jo man nesten være for å være oppfinner. Eller omvendt. Mm. Oi. Vi har fått en presentasjon. Jeg kom til hjem. Der er han Reador. Han sånn er godt fornøyd ut uansett hva som skjer. Mm-hmm. Negativ av det. Nei, men du, Reador, se på denne lekkere bilen her, da. Oi. Nei, skulle du ha sett. Han Rudolf Blodstrupende. Kjenner du han der typen der? Hva tenker du når du hører navnet Blodstrupmoen? Jeg tenker det høres litt aggressivt ut, altså. At det her er potensial for å være en bad guy. Han kjører tut og kjør bil. Det er det heter når du kjører racerbil. Det er en tut- og kjørebil. Sånn, hvis du ikke kjente terminologien, jeg forstår det hvis du ikke liksom helt inne på greiene. Det er helt lov, men jeg som så klart vet alt om racerkjøring, vet at det heter en tut- og kjørebil. Nei, nå får vi sette i gang, Karl. Ok, Reodor. Kom arbeidslyst og treng deg på. Her skal du mot samfunnet. Ok, nå likte jeg den litt bedre. Hva kan du gjøre her inne? Jeg har funnet ut hvordan vi roterer kamera, folkens. Og det er? Går til siden. Ja, så du pusher på siden av skjermen. Ja. Vi skal slå på en generator. Ja. Ja, de har vel høy strømpris der også, så da bruker de hele bensin. Eller dieselgenerator. Ja, eller magisk generator. Han er jo en oppfinner, så han har kanskje funnet en eller annen type drivstoff som vi ikke kjenner til. Det er sant. Som han har funnet på. Eller funnet opp i hvert fall. Oi. Det er en vindmølle. Han er jo grønn. Altså ikke farget grønn, men det er grønn energi. Og det er jo fint. Så da merker vi at han Reodor Felgen, han var nok forut for sin tid, eller i alle fall lur. Tror du de to vesener eksisterer, eller er det bare manifestasjon av liksom de forskjellige sinnstilstandene til Reodor Felgen? For det jeg tenker meg er at han ene er liksom veldig sånn der pessimistisk depressiv, og den andre sånn der hypermanisk. At dette liksom bare er hans sinnstilstander. At han gjør alle de tingene selv.
er dette her egentlig kanskje bare en metafor for en person som er litt ensom? Altså, de er jo motsetninger av hverandre. Mm-hmm. Og så er det så klart små rare dyr, de er jo ikke mennesker, og jeg ser for meg at han så langt er den eneste menneske. Er det andre små rare dyr som snakker i dette spillet, ja, av denne filmen? Det er det. Ah, ok, da får vi se etter hvert om teorien min passer. Den ene har mer språk enn den andre. Ah, ok. For å si det sånn. Finne puslebiter. Oi, ja, ah, da har vi noe. Er det en sånn her achievement hunting-greie, sånn at man kan ta og samle puslespill for å få en eller annen gevinst? Det er ikke godt å si. Eller er det et eget minigame du har unlocket nå? Det virker som det er veldig mye sånn utforskning i dette spillet. Altså, det er jo ikke bare at du står i en arena og får bestemme hva aktiviteter du må gjøre. Mm. Du må aktivt lete dem fram. Og det er jo litt spennende, for da får man liksom mulighet til å aktivt bruke verden på en mer interessant måte enn hvis det bare liksom hadde vært, ok, her kan du spille postspillet, her kan du spille bilspill, og så videre. Men det er kanskje også fordi vi har valgt nå historiemodusen, der man da skal få en fortelling i tillegg til å kunne spille småspillene. For det var jo også, du hadde jo også et alternativ i begynnelsen der du kunne velge at du skulle spille småspill. Ja. Og da hadde du sikkert bare fått velge fritt, vil jeg tro, med mindre man må låse opp, det vet vi jo ikke. Ja, det er jo godt å si om du må gjennom de og låse de opp før, ja, du kan. For det kan jo være greia at du kun har tilgang til en liten mengde til du har klart å låse de opp i historiemodusen. Ja. Ellers kan du ha fritt og åpent, det vet du ikke. Det må jo du, jeg vet ikke om vi får sett på det, vi vil jo uansett ha spilt historiemodus en liten stund. Mm. Men om alt er åpent eller ikke, det er jo, det blir et lite eventyr for deg også å finne ut, hvis du låner dette her hos oss. Ja. Dette er forresten tilgjengelig til utlån til Nintendo Switch på biblioteket. Så da er det bare å gå inn på mitt.bergenbibliotek.no. Og så tar du og søker på Flåklypa Grand Prix, da vil du sikkert få fram filmen, men du vil også få spillet på Nintendo Switch fram på skjermen, utgiftsdato 2021, så da er det bare å bestille det på lånekortet der med henteavdeling der du ønsker å hente det. Skal vi se, jeg tenkte jeg skulle prøve å se her på innstillinger. Ja, ja, der kan du føle som heten, ja. Får du lov til å justere den helt tatt? Nei. Det var noe litt spesielt av han. Så ja, du kan redusere han, men du får ikke lov. Inputen finnes der. Det kan være at jeg må bruke begge kontrollene for å gjøre det. Ja, for nå, som sagt, vi har kun den ene kontrollen, og den har litt færre trykkknapper. Så det er nok derfor man ikke får tilgang til det man skal ha. Og det er jo så klart at dette er et problem for oss, fordi vi bruker den lille kontrolleren. Dette er ikke et problem du vil ha hjemme, mest sannsynlig. Så dette her må du ikke se på som en svakhet med spillet, dette er en svakhet med hvordan vi spiller det. Ja, jeg kan si med en gang, bruk begge kontrollerne, ikke bare én. Det er mulig, men ikke gjør det. Ja, det er ikke optimalt til det ser ut som. Det ser ut som det er en del små funksjoner, som dessverre ikke fungerer optimalt på liten kontroller. Ja. Det kan hende at det har med at det er noen spill som kan gjøres multiplayer, at det er derfor det er mulig å bruke den lille. Ja, for det så jeg etter bilden. Ja, men når du spiller historie, så er det sikkert meningen at du skal bruke begge. Absolutt. Regner jeg med. Og det er jo så klart når barna samler seg foran TV-en og vil kose seg med spillene, og foreldrene sier ja, men nå må dere spille sammen, så er det faktisk mulighet til å spille sammen her. Eller når de voksne samler seg foran TV-en og ikke har lyst til å bare sitte og glo, så kan man også spille sammen. Men så langt virker jo dette som et spill som altså fra postsorteringssystemet så virket det rimelig ensformig, lite utfordring og lite framdriftsoppfordring, kan du vel kalle det. Så det tenker jeg, altså, du skal ikke høyt opp i alderen før det blir monotont. Ja, altså, for først, det jeg allerede merker er at det går tregt. Mm-hmm. Det første er liksom en, det er veldig statisk, og ja. Men jeg tenker det er jo altså en del av styrken til spillet, fordi altså det virker tregt, det virker enkelt. Mm. Så det betyr at dette er et spill som er lett å legge på yngre spillere. Mm. Og da snakker jeg om type 4 år pluss. Kan sikkert ta i bruk dette spillet her, uten å måtte få veldig mye forklart. Uten at de da har problemer med å kunne gjøre forskjellige ting i spillet, og uten at de føler at spillet trøbler seg. Ja. Men så klart, for litt mer krevende spillere som ønsker litt mer motgangsspill eller litt mer fart og spenning, så vil det virke det så langt litt tregt. Så det er noe jeg tenker type 4 til kanskje 6, 4 til 7, så vil du være med til blinken. Litt over det så blir det litt mer, da må vi se hva andre spill man har tilgang til før vi kan kommentere på det. Mm.
Men det er fun facts her. Ja. Tre gjenstander. Utrolig, men sant. Hver innbygger i USA har et årlig forbruk av tre gjenstander som tilsvarer et 30 meter høyt tre med 40 centimeter i diameter. Jeg lurer på hvor tid dette fun factet er ifra. Det er en annen sak. Jeg lurer også på hva skilden er. Treforedling. Tømmerhogst og sagbruk har til alle tider vært viktige aktiviteter for oss mennesker. Saging av tømmer til planker ble derimot ikke effektivisert før båndsagen ble oppfunnet rundt 1500 FK. Og det står da for før kattepuss. Mm-hmm. Det ser ut som andre av felgene har effektivisert dette veldig. Mm-hmm. Men en annen ting som jeg kom litt sånn til å tenke på nå, er at det minner meg veldig om point-and-click adventure games. Ja, akkurat det med at det er ting rundt omkring. Ja, jeg er enig. Og jeg må liksom, for jeg må liksom bevege denne hånden. Jeg beveger ikke karakterene, jeg beveger liksom bildet og sånt da. Absolutt. Husker du originalen fra 2000-ish? Du spilte jo den, så vet du jo ikke. Ja. Husker du, altså, det spilte jo man med mus og tastatur, sier jeg på meg. Sikkert i hovedsak mus. Mm. Er kontrollene mye det samme? Spiller på mye samme måte, så langt? Fra eller er det for lenge siden? Jeg kan ikke huske helt, men sånn som, fordi jeg husker det minigamet med posten, og jeg mener at det var bare at du skulle trykke rundt på posten, om du brukte den ene, om du brukte Venstre eller høyre til å bevege rundt, og den andre til å velge og sånt. Mm-hmm. Tror ikke du brukte noe tastatur. Jeg tror det var hovedsakelig mus. Ja, ok. Men da var det altså, da var også tanken der at det skulle være enkel kontroll. Mm. Så det virker som det gjennomgående at de har tenkt sitt publikum, er de som ikke nødvendigvis sitter med WSD og tar 360 no-scope headshots selvdagen og sånne ting. Nei, det er nok... Og da snakker jeg så godt om 12-åringer. Nei, og det er nok litt det du snakker om at... Det er jo for yngre barn til å spille, og da er det veldig, det er jo veldig enkel mekanikk foreløpig, sånn som med posten. Litt som det, jeg tror det er mer kontrollen som gjorde at jeg hadde litt problemer, men ellers er det jo enkelt med at du skal sortere ut, og så klikke på den du skal ha, og så må du klikke på riktig knapp for å få den opp i riktig sekk. Og, nå kan det jo hende også, altså, dette her spillet virker som det er mer tilrettelagt for yngre spillere, så kanskje vi rett og slett er for gammel. Det kan hende. Det er ikke vi som er målgruppen, vi klarer ikke å spille det sånn som en yngre spiller naturlig vil det ta til seg. Nei, det er jo det jeg tenker, at jeg tror det er litt det at vi er gjerne vant til å spille mer, ja, komplisert gameplay. Ja. Og sånt. Men filmen har jo du sett, det har jo ikke jeg. Tenker du altså, hvis jeg sier 3-6 år, 4-8 år, tenker du det også er treffsgruppen for filmen, eller er det annerledes? Nei, jeg vil si det er det samme. Ja. Da har jo du mest sannsynlig gått for samme publikum, logisk nok, vil man si. Ja, det som er med filmen er vel at det er vel litt sånn som, men det er jo sånn som Disney og Pixar gjør også, at du har litt sånn voksenvitser innimellom da. Men jeg vil absolutt si at filmen er jo for gjerne rundt den aldersgruppa der. Og det inntrykk jeg får foreløpig er at historien her følger historien av filmen. Ok. Så det er mye postsamling og generatorbruk og sånt i filmen? Nei, ting er klippet vekk av handlingen og sånne ting, men jeg ser liksom... Oi, skal de se på kino? Vi skal se på TV. Ah. Og nå vil vel Reodol se at... No spoilers, no spoilers! Ja, for det er det jeg kjenner igjen liksom, scenen her fra filmen, så jeg tror historien skal liksom følge filmen da, til en viss grad. Oi, han har jobbet med han for Reodor Felgen før. Han var læregutt. Oh. But now the apprentice has become the master. Name dropping. Det høres litt nedlaten uten han der blodstrupemålen, altså. Han er jo det.
Han ser litt simna ut, han har sånne aggressive øynene. Karadialeffekten, ja da. Vi som er i resemiljøet, vi vet mye om karadialeffekten. Send inn en patent-dispute. Hvem er Okken? Sånn er østlandsdialekt, forstår ikke vi her borte på Vestlandet. Det er som gresk. Gresk forstår vi bedre, faktisk. Ja, vi sier jo ei og sola. Ja, fortsatt. Det er som svensk. Men svensk forstår vi bedre. Jeg liker fremdeles teorien min om at dette her da er hans personlighet som har manifestert seg. Ja. Se nøye på tegningen og øltempogigantet. For selve altså, karakteren Riodolf Helgen er jo så langt portrettert veldig nøytralt. Og det eneste liksom, sånne personlighetsstyrkene er jo manifestert i de to dyrene. Ja, han er jo generelt ganske sånn nøytral. Så det Her hører vi en kjent temamusikk i bakgrunnen. For alle dere som har vokst opp på 90-tallet, så vil dere kanskje også kjenne den her igjen for en sang. Som ikke nødvendigvis er tilkoblet filmen, var poenget mitt. Sangen stjal fra filmen. Eller ikke stjal, men det er samplett. Jeg skal ikke si hvordan bakgrunnen der ligger. Det vet jeg ingenting om. Jeg mener at jeg har googlet det en gang. Det var nysgjerrig. Ja, rettighetsproblematikk, det er noe vi har blitt vant til å måtte forholde oss til her i biblioteket. Det er en sampling, det er vel et, jeg vet ikke hvordan regelverket er med det da. Men det du kan være sikker på hvis du låner ting i biblioteket er at du har full rettighet til å lese det til eget bruk, men så må du levere det tilbake når du er ferdig med det. Gå ut av verste. Kan du finne, er det noen gøye minigames-verksteder? For nå føler jeg at vi har gått litt rundt og oi, det var en fin scene. Da ble jeg ikke så skuffet likevel. Å, redd og trist. Ja, dette er jo rett ut av filmen. Så de har en blanding av liksom gjenfortelling med 3D-figurerne, og så har de klipp fra selve filmen. Ja, for dette her er jo dukket fra originalen. Antar jeg. Jeg har jo ikke sett filmen. Det ser i hvert fall sånn ut, for meg da. Ja, når jeg er trist, så spiller jeg også munnspill. Det er sånn man vet at hvordan sinnstilstanden er. Ja, men det er jo viktig å kunne... Det er viktig å gi tydelige tegn, tenker jeg. Hvis man ikke har det bra, så er det viktig at de rundt deg som bryr seg, de vet om dette. Puslespill. Hei! Det var dagens livsvisdom for meg. Livsvisdom fra Lasse. Mm-hmm. Han har et veldig koselig hus her i alle fergen. Ja. Oi! Han ser stilig ut. Er det en akseptabel ting å kalle noen? Hvor tid var det den Flåklubb og Grand Prix-filmen originalt sett kom ut? Det er vel 70-tallet. Ja. For det kanskje det henger igjen noe begrepsbruk eller omtalelser som ikke nødvendigvis ville vært hadde gått gjennom språkrettingen nå for tiden. Akkurat lakengubben er ikke kjent for meg, så jeg lurer på om det kanskje det er noe annet han egentlig sier. Det kan være, men det kan også være at nye teksten har sagt dette. Lurer, er det 75 eller noe sånt filmen kom? Står og sjekker hva som ser jeg. Står her på internettet. På dess internett.
Eller internettene, som det heter. Nei, det heter ikke det. Oi, 8,5 av 10 på IMDb. Det betyr at de fleste har likt denne filmen veldig godt. Og den kom helt rett ut i 1975, så der fikk du et poeng på... Dette er jo også en provisorisk quiz, så klart. Velkommen til den provisoriske spillteam-quizen her på første time. Nei, det er ikke det svære. Og det stod faktisk at denne filmen tjente $6,439,069 box office på kino. Så dette har sikkert vært en... Jeg ville gjette at det ville vært en av de mest suksessfulle norske filmene på kino. Jo, men det er det jo gjerne. Ja. Når du sier det, så lurer jeg om jeg har lest noe om det. Mm-hmm. At den er faktisk det. Det kan jo forklare hvorfor. Dette her er jo en film spesielt, men også klart et kulturfenomen som har sterk forankring i den norske folkesjelen. Ja. Men jeg har jo ikke... Bare ikke bra for oss. Ja, fortsatt for meg. Jeg er forankret i noe helt annet. Ja. Nå tror jeg skal ut og kjøre. Ei! Når spillet heter Flåklypa Grand Prix, så tenker jeg på to ting. Melodi Grand Prix og bilkjøring. Forhåpentligvis er det bilkjøring som er fokuset her. Eventuelt kjøring generelt. Skal vi ikke hoppe og bytte bane, ok? Ok, så det er sånn keep your lane, og så skal du... Dette her var jo litt med fartsfelt da. Ok, det var noe der. Og dette her er også sikkert såpass enkelt at hvis selv om du går rett fremover, så går det sikkert helt greit. Ah. Ja, så kan du holde inne for å hoppe lenge. Mm. Altså, det er hemmelige veier. Ja. Dette var veldig kult. Jeg likte dette bedre enn postspillet så langt. Jeg også. Oi. Mange ballonger. Så ikke han. Det er masse du poeng, og så masse du liv. For du ser livene på toppen. Ja. Yeah. Så fikk du en post. Og da fikk du liv tilbake. Men jeg er jo så glad at det ikke dette er laget for Elite Pro Gamers, sånn som oss. Men likevel så er det nok litt utfordrende. For noen. Oi, en vifte. Ok, jeg kan faktisk hoppe... Du kan skifte retning i luften. I luften, altså. Ja. Ja, ja, men det er jo sånn fungerer fysikken. En gullbar, hvorfor hoppet du over gullbaren? Ja, han rister på hodet på deg. Han er, ja, jeg Solan rister Gundersen. Også. Hei! Er det en multiplier? Da begynner det å bli hastig her. Om hastig, men jeg kjapt. Jeg tenkte at det var et helt typisk ord i det norske ordforrådet. Hastig. Oi, en guld. Ok. Jeg lurer på hva de dingsene du har fått. Hva det er for noe? Er det komponenter til Tempo Gigante, kanskje? Kanskje det, ja. I så fall er det jo superkult. Altså. Svitt. Men samtidig, det her er en indikator på bunn. Hvor langt du har kommet. Så det, jeg skulle til å klage over at det, jeg savner en indikator som forteller deg hvor langt du har kommet. Men det har jo man. Og jeg ser også at de du har plukket opp, de dukker opp flere ganger i løpet av løpet. Turen. Sånn at selv om du går glipp av den en gang, så har du muligheten til å finne den senere. Så det er nok tanken at du skal klare å finne dette her. De vil gjerne du skal finne den. Så det betyr at de sikkert har mer verdi også. Det vil jeg gjette. Hei! Jeg har tre like sykkeldeler bonus, så jeg fikk ikke alle tre delene. Ok, så du har fått mer av alle sammen. I get it. Det var gøyere enn post. Ja, det er så veldig... Det ser ut som noe som kan være gøy selv om du ikke er veldig glad i post. Mhm. Uavhengig om du er glad i post, det er vel kanskje det jeg skulle si. Men litt sånn som det du snakket om, at du skulle... Det var en slutt som jeg så på en måte i den. Ja, det hjalp jo veldig, fordi da vet du altså, du ser framgangen din på en helt annen måte, sant? Og da føler du ikke at du er i limbo for all tid. At du må lide for dine synder til Gud. Må sortere post til resten av livet. Resten av døden. Resten av etterlivet. Hva står over der? Aladdin Oil? Ja, jeg tror det er det det står. Ja. Skal du stjele ting fra han?
Nei, jeg tror jeg skal plante Iltempo-gigantetegningen. Og få den rike mannen til å betale for det. Ah. Sponsor. Oi, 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 oi. Er det han Ludvig som danser da? Nei, han Solan Gunnarsen? Nei, det er vel en jente. Jeg synes det ser ut som Solan Gunnarsen. Det er samme rase. Samme rase fugl. Er det ikke rart han ble forelsket da? Ui. Ah, slem ape. Men det var kanskje passende at en ape var utkastet, for de er jo store og sterke som oftest. Mm. Kastet jo Solan uten noe problemer. Så. Ja, han er jo en liten fugl da, så han burde jo bare flytt. Mm. For jeg lurer på om Solan er en kjære. Det kan være. Det, jeg mener jeg har hørt det en gang. Kanskje du da representerer han Riodor Felgen sin maniske trang for å samle på ting? Mm? For kjærer er jo rimelig... Kanskje jeg tenker på kråker nå? Ja, for kjærer er jo svart og hvite, så kanskje han heller en kråke. Kan han, ja. Oi. Finansmann, og er det det han er? Mm. Han har Aladdin Oil. Tror vi er ute etter sponsor for løpet. Oi, det er minigame! Mahjong. Mahjong er jo kjempegøy. Og med kjempegøy mener jeg har hørt om det. Desperados. Suksess for min spanske åpning. Og Desperados er i trekk. Spiller han Mahjong, kanskje? Nei, jeg tror det er sjakk de spiller akkurat nå. Synes jeg ser sjakkbrikker der. Og med gullbrikker. Jeg tror han finner han som han er rimelig... Jeg tror han har råd til salt i grøten, altså. Mm-hmm. Men det er fint han snakker norsk, da. Selv om han er en utenlandsk investor. Åh! Kanskje du være litt snillere med dine ansatte? Mm-hmm. Ben Reddick, fy fasen. Ser ut som du klarte det du forsøkte. Men nå må vi prøve Mahjong, tenker jeg. Jeg har satt der og ventet i spenning på Mahjong. Hvor var Mahjong igjen? Der. Ja. Jeg lurer på om vi må låse opp alle minispillene for den der funksjonen. Ja, for nå står de låst opp, så nå kan det hende at du får tak i det ute på den minispillen. Ja, for siden det spesifiserer som låst opp, så tror jeg du liksom samler... Mahjong, et klassisk kabalspill, da må lære å fjerne alle brikkene. Det gjør du ved å velge en tilgjengelig brikke, deretter en som matcher. Ok, så det er to brad. Nei, to like. Ja. Ok. Hvilket brett skal vi ta? Det er helt enkelt. Ja, dette her husker jeg. Windows 3.11 hadde jo dette her som et spill, husker jeg. Det var jo, jeg skal ikke påstå det kjempegøy, men jeg husker jeg brukte mye tid på det. Ok. Det er jo to biler. Ja, så ligger de oppå vannet, så er det ikke alle du har tilgang til med en gang. Nei. For du kan, kun, du kan kun ta de som er på kanten, ser det ut som. De som er farget nå, de... Ok. Så dette er jo et enkelt hjernetrimspill. Dette her tenker jeg egentlig er... Altså, det er jo enkelt, men dette her er sånn som alle kan... Ta glede i, tenker jeg, for sånn enkle hjemmespill. Så dette her føler jeg ikke er så aldersbegrenset. Her kan man gjerne være gammel og nesnutt sånn som meg, og likevel få underholdning ut av spillet. Skal vi se. Selv om så glad motivene er jo laget for de som setter ekstra pris på spillet, på fortellingen. Mm. Men spillet er jo som det alltid har vært. Det trenger ikke liksom være små... asiatiske krumpelumper på han for å være Mahjong. Hvor kommer Mahjong ifra? Nei, ikke kinesisk. Det kan gå til henne. Jeg skal ta og søke på det. Ja, faktisk 1900 Kina. Så det er jo rimelig nytt. For
for spillevære, for klassiske spillevære. Ok, jeg har samme problemer som posten. Det er vanskelig å flytte rundt på greiene. Oi, det blir flere og flere. Ja, det er litt sånn å treffe riktig brikke ja. Inni, når de er litt sånn tett inni hverandre. Det var ikke så lett. Ja, det ser ut som begynnelsen var rimelig lett, men så blir det vanskelig etter hvert som du åpner en del av de der lagene under. For der er det jo de der tannhjulene og sånne ting som ser ut som det var litt mer trøblete. Ja, biler av forskjellige farger og alt mulig. Kanskje det alluderer til fremtiden at dette biler man kan møte på racerbanen? Det er nok det. Så jeg klarer ikke å treffe. Der har du han. Og så klart, sånne spill som dette er det fantastisk gøy å backseate på. For eksempel helt til høyre, du er på venstre. Så er det noen motorcykler eller? Nei, noen helikopter eller? Og det er så klart, da skal jeg ta krediten for hele løsningen av hele brettet, fordi jeg tok den i hjelp seg med den ene tingen. Så klart, det er jo sånn det fungerer. Ja, sånn fungerer det med alle backseating-situasjoner. Nå blir det litt mer vrient, men jeg ser mer. Jeg vet hva du kan gjøre. Se, solen her. Jeg så at det finnes flere forskjellige vanskelighetsgrader og flere forskjellige brettoppsett man kan ta. Mm. Så nå spilte vi den enkleste, tror jeg. Ja, jeg tror jeg bare trykket. Så dette her er så klart laget for å være enkelt. Men selv du som er et tårn av intellekt, du som ser på akkurat nå, du kan sikkert også forhåpentligvis finne noe som utfordrer ditt sinn. Ja, nå nærmer vi oss helt. Vi begynte litt sent i dag, men vi må kanskje tenke på å begynne å runde av etter hvert allikevel. Men jeg tenker at du, Helene, du skal få lov til å klare å se om du klarer å fullføre denne her før vi helt gir oss. Fordi det er ingenting som er verre enn å gå fra et ufullendt eller uoppgjort spill. Det er jo derfor man gjerne blir sittende til Gamer Hours sent på kvelden med et spill. I hvert fall hvis det er et sånt spill der man bare kan spille en runde til, sånn som det gjerne er i strategispill, eller puzzles som dette her. Ja, hvor mange ganger jeg har tenkt bare en runde til i Civilization? Ja, eller som i Stardew Valley, skal bare ta en dag til. En dag til. Men bare... nå har jeg jo vannplenen, det tar bare stikker i butikken, det tar ikke så lang tid. Ja, der må du jo spille til du går og legger deg. Så... Ja, det er da han saver der, sånn. Men det har vi ikke sett noe ved dette spillet, hvordan autosaving fungerer. Har du sett noen sånne autosavings-symboler eller indikatorer? Jeg har bare sett lasting. Ja. Så jeg vet ikke om det er liksom synonymer i deres tankegang. Får jo håpe at den autosaver med en gang man kommer til. Altså hvis, jeg tenker at hvis strømmen plutselig hadde gått nå, så hun hadde likevel husket den dialogen mellom apen og Ben Reddick Fifasen, som, der de snakket om Il Tempo-giganten etterpå i sted. Ja. Fordi det som frustrerer meg i spill... er hvis det skjer noe sånt, jeg må gjøre ting på nytt igjen. Ja. Altså, en ting er hvis spillet er laget for at du må gjøre ting på nytt igjen fordi det er vanskelig, eller fordi altså, man går gjennom området på nytt igjen for å få noe mer ut av det. Men hvis det er bare fordi spillet har crashet, eller et eller annet, jeg må gjøre noe på nytt igjen, da synes jeg det er skift. Ja. Så jeg vil gjerne minimere hvor mye jeg er nødt til å gjøre ting som jeg føler jeg er ferdig med på nytt igjen. Så jeg håper jo at spillet også har en god autosave-funksjon, eller en god save-funksjon når man quitter. Men så klart, tanke med crashing og sånt, så bør det jo være en autosave-funksjon av en eller annen måte. Ja, ja. Nå har jeg jo så glad at vi ikke egentlig brukt så mye tid på å komme så dypt inn i spillet som vi har, men vi har jo tatt det i et rolig tempo, fordi vi har jo ikke noe hastverk til å komme til endgame, selv om så klart det er jo litt fristende med denne reseturen. Men det ligger jo så klart som den gyllene gulleroten over hele, liksom, ok, det du gjør er jo formålet rese på Flåklypa Grand Prix, der du skal kjøre El Tempo Gigante mot rivalen din, Blodstrupmoen, og så klart de andre som har en tut-og-kjør-bil, sånn som vi kaller det i resemiljøet. Ja. Men det er hovedsakelig Blodstrupmoen. Ja, det er han som er den skikkelige utfordringen, tenker jeg. Og vi har jo også en god grunn til å være irritert på han har stjålet vår patent. Og vi har ikke et patentkontor som kan hjelpe oss her. Her må vi ta saken i egne hender. Absolutt.
Nå begynner det å bli vanskeligere. Har jeg spilt meg opp i et hjørne? Det er det jeg lurer på, for nå ser jeg jo ingenting, men da begynner han fortalt deg at nå er det tre blind. Tilgjengelige par. Er de et par? What? Er det fordi begge to var planter? Og er det assosiative ting? Det trenger ikke identiske ting. Og så er det sikkert fargene. Så de to er beige. De to er grønne. Nei, men de beige gikk ikke. Men de grønne gikk. Betyr det at disse blå går? Ah, de blå er eller de med grønn eller blå er litt spesielle. Men da kan det også være vanskelighetsgraden vi er på. At siden vi nå er på lav vanskelighetsgrad, så tillater det mer snillhet. Men nå... Ingen flere tilgjengelige par. Så der spilte jeg meg opp i et hjørne. Så selv om dette var lettere vanskelighetsgrad, så var det for vanskelig for oss elite pro-gamers her. Så det viser at dette spillet her, selv om den tenkte målgruppen kanskje er de yngre spillerne, så kan også oss gamle, velspilte spillere ha problemer med å fullføre målene. Jeg tror det er bare en ting å si, det er at vi trenger Grim. Rett og slett, altså. Hadde Grim, dette her var minst den første death counten vi burde skrive på, eller death counten. Men hadde Grim vært der, så hadde han sikkert klart dette her med en arm på ryggen og øynene igjen. For det, det hadde ikke vært problemet hele tiden. Det er jeg ganske sikker på. Men nå tror jeg du skal prøve å komme ut i menyen, og så kan vi ta og kjapt sjekke den der småspillfunksjonen, se om den er fullt unlocket, eller om man bare gir tilgang til det vi nå har låst opp så langt. Det har jeg lurt litt på. Ja, det må vi. Vi må avklare det før vi slutter av. Vi heter forresten Bibbi, hvis du lurte. Det er fordi vi er Bibben, biblioteket, som de kule kidsa kaller oss på striden. Ser ja. Ja, vi har kun unlocket det vi faktisk har vært inne på. Ja. Så det betyr at hvis vi har lyst på tilgang til resten av minispillene, så må vi da også spille historiedel. Ja, for her Eplehøsten og Ludvigs labyrint, husker jeg også. Ja. Ludvigs labyrint mener at du blir jagd av bi. Det skummelt ut. Ja, nei, jeg synes jeg så en livestrøm i går, der de strømmet dette spillet her. Mm. Og da var det den biejakten de drev på med. Og den så faktisk rimelig komplisert ut. Så det har nok den, altså vi har sett så klart, postsorteringen er nok for de yngre. Men det er også innholdet et spill her som virker som det er for drevne spillere, og gjerne oss litt gamle, nedstøvde spillere også. Så det er nok litt for alle, selv om så klart spillet sitt hovedspråk er tenkt på yngre spillere. Ja, og her trykket jeg bare nå på turneringen, så der ser det ut som at man kan... Det er sånn Mario Party-mode, der man kan spille flere ting. Det ser sånn ut. Ja, så da er det hvis du vil spille sammen med en haug med venner, hvis du har bursdagsfest og alle venner dine på besøk, så kan dere spille sammen. Og da går det sikkert på omgang, vil jeg gjette. Og her, dette er racing mode. Ja. Så her begynner vi med Ludvig øvelseskjøring. Ja, så unlocker du da mer res etter hvert. Ja, jeg regner med det. Ok, ok. Ja, ser du hva du trenger for å få det. Ja, og der ser du at vi må ha bygget Iltempo-gigante til 50% for å kunne unlocke den. Og den i midten var? Samle 12 bildeler. Ja, ok, ok, ok. Så hvor krevende dette her blir, hvor mye man faktisk må spille for å låse opp til seg, det vet vi ikke. Mm. Men... altså det finner man ut av det som man spiller. Hvis dette her er noe du tenker at ser gøy ut, eller du kan tenke deg at du vet noen som hadde syntes dette var gøy, så er det jo bare å gå inn på bergenbibliotek.no og bestille det til deg selv, eventuelt komme innom en bibliotek og se om vi har det tilgjengelig på hyllen til hjemlån. Lånetid på spill, enten det er brettspill eller om det er spill til konsol, er 2 uker. Så låner du i dag, så blir det vel sånn cirka til over nyttår, eller blir det romhjulen? Det blir rett over nyttår, mener jeg nå. Ja, i dag er det den 16. Så da blir det den 30. Da tror jeg at det blir over nyttår. Ja, altså. Det blir nok det. Så det, du får noen dager ekstra hvis du låner det nå, så stikk ned på biblioteket så raskt som mulig. Men vi kan jo ta og avslutte her med hva vi faktisk syns om spillet. Oi, nå har vi lite batteri, det var veldig godt timet. Vi kan ta og begynne med deg, Helene. Du har jo sett filmen, du har spilt originalen. Hva tenker du om gjenskapningen? Jeg får veldig følelsen av at det er en ren gjenskapning. Mm-hmm. Det er litt sånn, jeg merker at det er mer som demrer jo mer vi gjør av hukommelsen. Ja. Ja. Men jeg føler gjerne mest nostalgi, for min del. Jeg tror ikke at jeg hadde plukket opp sånn uten videre. Personlig. Men er det også, altså, en ting kan du si at ja, det er for nostalgi du spiller, eller det er det som nostalgien gir deg mest.
Du er kanskje også litt utenfor bruks, eller for ja. Målgruppen da. Ja, det er det jeg kjenner på, at for meg så blir det ren nostalgi, men jeg ser absolutt at dette er et veldig fint spill for de yngste, som ikke gjerne har så veldig mye spill tilgjengelig for ja. Deres aldersgruppe da. Ja, så altså, ja, jeg tenker altså 3-8 vil dette her kunne passe veldig godt for. Ja. Og også, altså, innholdet er snilt. Spillene er enkle, så klart med stigende kompleksitet, ja. Og noe kan være vanskelig, men det er også veldig mye å velge mellom seg. Ja, og mye av det kunne velge vanskelighetsgrad også, hvis man vil ha det mer kompleks eller vanskeligere, så kan man det. Men man kan også bare ha rolig, hvis du liker å spille minigames og sånne ting, som jeg vet at en del gjør, selv ja, så gjør jeg det like veldig godt sånn som Mario Party med å spille minigames, så er dette et veldig fint spill å plukke med seg til juleferien. Ja, så er det sånn som med Mahjong. Altså, hvis du har med dette spillet fordi noen andre skal spille det, og du allikevel har litt tid og du switchen er ledig, så kan du som jeg sitter ned og spiller Mahjong. Det er jo som å ha det på telefonen, sant? Bare du har det på switchen. Ja. Så man har... Det kan være god underholdning for alle aldre, ja. Selv om spillet igjen er virker påtenkt for yngre ja. Garden. For egen del, jeg har jo ikke sett filmen, og jeg har jo ikke spilt spillet før, så jeg visste egentlig ikke, jeg visste litt hva, jeg har jo fått inn litt av kulturell osmose, jeg vet jo litt hva greien er. Av uttrykket til spillet, av fortellingen, så er det egentlig det jeg forventet, altså litt sånn gammeldags, gammelmodig, veldig kitschy-aktig. Men det virker jo altså godt gjennomført. Ja. Og jeg setter pris på at dette er spill som faktisk tenker at du skal ikke nødvendigvis kunne sette deg inn i alt mulig type spillsystemer for å spille det. Dette her skal du kunne sette deg ned uten å kunne noe, og så kan du likevel spille det. Og det er, altså, det er veldig godt sånn entry stage type spill, der du igjen, du trenger ikke mye spillkompetanse for å likevel kunne spille dette. Ja, nei, det er sånn at du, det kan være det første spillet du plukker opp. Det kan gjerne være det. Og jeg tror man kan kose seg om det er med besteforeldrene sine, eller med barna ja, sine. Ja, der har du et veldig godt poeng. Altså. Det er som sagt, hvis besteforeldrene har besøk av barnebarnene sine for eksempel, sleng det spillet på ditt. Dette her vil begge to kunne få mye glede til. Ja, det tror jeg. Og der har du igjen den med gjenkjenning med at det er flåklyper. At besteforeldrene vet om de har sett filmen og sånne ting. Og, ja. Ja, da blir det jo den delte opplevelsen med at foreldre, eller besteforeldrene mimrer om Flåklypa Grand Prix, eller i gamle dager hvis dette her er veldig besteforeldre. Eller så klart, og at de samtidig får da deltatt i en aktivitet som barna synes er gøy, fordi dette er et spill. Ja, så det tror jeg, det vil jeg absolutt anbefale å prøve å gjøre. Det... Ja, det er alltid verdt å forsøke, fordi prisen er jo så klart 0 kroner hvis du låner det i biblioteket. Kjøper du det selv, så må du finne ut av det selv, så jeg har ikke oversikt over alt der. Men så klart, vi har jo begrenset antall i biblioteket, så hvis du synes at dette er kjempekult, så er det jo veldig greit å støtte norske utviklere ved å kanskje få en liten kopi til seg selv. Men ellers er det alltid tilgjengelig til lån i biblioteket. Men ja, da tar vi jo ta yay and nay. Tenker du at dette er et spill du skal fortsette å spille selv? Tror dessverre ikke det. Men som sagt, det er et spill jeg kommer til å anbefale. På jobb, rett og slett. Ja, absolutt. Anbefaler folk å låne det. For det er kjekt, men for meg som er en spiller, så er det nok gjerne ikke det spillet jeg kommer til å spille i jul. Nei, for det er jo det. Altså, dette her er, som sagt, et bra entry point for folk som ikke har spilt spill før. Men har du en del spillkompetanse, så har du også høyere forventninger på hva utfordringer spill stiller til deg. Ja. Og jeg er enig på den, altså dette her er nok ikke et spill jeg kommer til å spille for egen del, fordi jeg har spilt en del spill etter hvert, sånn at utfordringen at spillet gir meg mest sannsynligvis uinteressant. Nå var det litt interessant med den Mahjongen, det må jeg si. Så det er jo så klart komponenter dette jeg også kunne verdsatt. Men jeg tror ikke jeg låner spillet bare for det. Og så er det så klart det med grafiske uttrykket, med fortellingen, alt sammen. Altså det som allerede har holdt meg unna for å interessere meg for Flåklypa Grand Prix, er jo liksom resefokuset. Nå har jeg jo sagt at jeg er en del av resemiljøet, men har jeg sikkert de skarpeste av dere allerede plukket opp at det er tull. Det heter ikke tut å kjøre bil, så vidt jeg vet, men jeg vet jo ikke. Poenget mitt er uansett at altså hele tematikken, hele det kitschige uttrykket, sånn en gammelmodig greie, det er ikke min greie dessverre, så for meg må nok svaret bli nei. Men som Helene sier, dette er likevel noe som vil passe til veldig mange. Veldig mange kan sette pris på det. Og for de som gjerne har yngre barn, eller folk som ikke er så kjente med spillmedia, vil de nok kunne få mye glede ut av dette. Men da tror jeg egentlig vi tar og gir oss for dagen nå. Altså, nå har vi sett på første timen av Flåklypa Grand Prix i ny, polert
Kanskje vi kan si at han får poleringsvoks, sånn som yeah. biler gjerne før, sånn som vi snakker om i racermiljøet. Og da, jeg håper, hvis dere så, synes at dette ser greit ut, eller spennende ut, eller tenker at det er noen som bør prøve dette her, eller vil prøve det selv, så er det bare å gå inn på mitt.bergenbibliotek.no og søke opp Flåklypa Grand Prix, det ordet er vanskelig å si for meg. Mest sannsynligvis vil du få svar både på filmen og spillet. Du kan gjerne bestille begge. Så kan du se både filmen og spillespillet. Hvis det spillet du er mest interessert på, pass på at det spillet du bestiller. Men det er alt fra oss her i Bergen Bibliotek i dag, så veldig takk for at du hadde lyst til å følge med på oss i dag. Vi har også masse andre spennende første timen av episoder på YouTube-en vår. Så hvis du går inn på Bergen Public Library, vi er superinternasjonale, på YouTube, så ligger det en stor playlist med alle våre tidligere første timen av, der du kan få formidlingssnakk om andre spill som er tilgjengelig til hjemlån, både så klart på Switch og alt mulig andre konsoler. Med det som vi sier, ha det! Ha det bra! Ha det!